søndag 9. desember, og jeg på vei til Heidom igjen for tredje gang denne uken her. På mandag så fløy jeg noen tannleger ned dit, som skal være der noen måneder å arbeide. Og fra tirsdag til torsdag så fløy jeg klinikker dit, til disse 7 landsbyene. Og i dag så er det 50 år siden Tanzania ble uavhengig, og det er også 50 år siden familien Olsen kom til Heidom. Familien Olsen er fremdeles involvert i Heidom. Mamma Kari, som var kone til Ole Hallgrim, Eivind Olsen, hun er fremdeles der. Hun slutter av i år, så det skal være en feiring i forbindelse med det. Så jeg har en generasjon familien Olsen ombord her nå, som er på vei ned for å være med på feiringen. Det er flygningen i dag. Så vil jeg også takke for et fantastisk år. Takke til alle der hjemme i MAF Norge som har vært med og bidratt gjennom små og store gaver og gjennom forbønn og husket på oss her ute. Og jeg vil på vegne av MAF Norge og teamet her i Tanzania ønske alle en riktig god jul og et godt nyttår. Takk for i år, og så ses vi neste år.